For meg er det å synge nesten like viktig som å puste. Jeg tror jeg gjør det omtrent like ofte. Jeg synes det er veldig gøy å kunne la andre ta del i den gleden jeg har når jeg synger. Jeg jobber med psykisk utviklingshemmer og bruker veldig mye musikk i arbeidet. Jeg synes det er utrolig gøy å kunne dele musikkgleden min med brukerne, og jeg får også mye att. Jeg tror at hvis alle hadde gått rundt og sunget, så hadde verden vært litt bedre. Girl, I'm leaving you tomorrow.